Hei alle barna på YouTube, dette er Onkel Dadaf, og i dag skal vi klatre. Vi skal klatre opp siste brett i Battletoads. Dette er revolusjonen, eller snurren som vi kaller det på norsk. Snurretårnet. Jeg vet ikke hva vi skal kalle det på norsk, ja, men det er i hvert fall et klatrebrett. Og akkurat som det forrige klatrebrettet som het Intruder Excluder, så er det ganske langt opp, og det er veldig lite rom for feil. Se der, det var en feil. Det var en feil på grunn av at jeg snakker for mye og tenker for lite. Og sånn taper man dette brettet. Så det jeg må gjøre er å huske hva som skjer i hver jævla etasje her, og handle deretter. Det er veldig lite rom for feil, og feil er ganske oftest fatale. I likhet med forrige klatrebrett som het, ja, Excluder, noe sånt i hvert fall, så er det ekstremt lite rom for feil. Jeg har allerede gjort én feil, jeg tok skade av en fiende, men det var heldigvis ikke fatalt. Det er en av de få tingene her som ikke er fatale. Piggene er heldigvis ikke fatale de heller, selv om det ser sånn ut. Men det er veldig få checkpoints, det er to checkpoints på hele banen, og det er et høyt tårn. Så vi må prøve å gjøre vårt beste. Prøve å bable mindre og huske mer. Hva er det som skjer her? Ja, det er han grønne. Han hater han. Han stjal lunsjen min på skolen en dag. Sånn, der fikk han igjen. Uansett, klatre. Vi har nådd det første checkpoint. For her kommer de røde fiendene. De er litt lettere enn de gule, men de er desto farligere. På grunn av at de kan spise oss. Hvis vi treffer dem når de har kjeften åpen, så dør vi på flekken. Det er derfor jeg går litt tilbake hver eneste gang jeg slår den. Og her har vi en lignende fiende, en rød sky. De boblene, hvis de treffer oss, så er de helt ferdige. Så vi må huske på akkurat han der. Han der har løpt inn i alt for mange ganger. Vi må også passe oss litt her oppe. Og ikke rushe alt for mye for å nå den plattformen. Vi rakk der likevel, på grunn av at det er litt for dumt resten. Han skya her, han tåler litt for mye. Jeg tror det er 7 treff som skal til, ja. Og det er slitsomt å ikke treffe med pinnen. For da må jeg gjøre sånn. Minst 7 treff. Der tok vi den. Han er i hvert fall ganske slitsom. Så vi passer oss litt her, for her kommer en ting i full fart. Yes, jeg husker det fortsatt, selv om det er et par dager siden. Jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har prøvd å klatre tårnet her og feila. Enten har jeg falt av, eller truffet for mange fiender på veien opp. Der ja, det var like før jeg glemte han. Vi er jo snart på andre checkpointen her, og det er her, tror jeg. Er det her? Nei, det er ikke helt ennå. Jeg trodde vi var litt annet sted enn vi faktisk var. Det er fortsatt litt lenger opp til checkpoint nummer 2. Men jeg er forbi det farligste, i hvert fall. Nå er det bare litt mer plattforming som kan være litt ekkel iblant, men jeg har vært igjennom verre. Prøv å nå den plattformen. Oi, den her går fort. Er vi på? Nei, vi er ikke på checkpoint enda, for jeg må holde tak i de her. Hadde jeg ikke husket på det og hoppet lenger opp, så hadde jeg sannsynligvis ikke rukket bort i det her før det ansiktet hadde kommet opp. Og hvis man ikke henger seg fast, så blir man blåst rett av tårnet om å begynne på forrige checkpoint igjen. Men nå er jeg i hvert fall på andre checkpoint. Og nå er det bare resten av tårnet igjen, før bossen. Oi, det var nære. Nære på. Det er veldig mye som kan gå galt veldig fort. Hvis jeg bare hadde hoppet rett opp på et hvilket som helst annet sted, så hadde jeg ikke rukket bort i de der. Her må være presis timing for å nå plattformen. Her må jeg huske at det er et gult neshorn som prøver å stange meg ihjel. Jeg må ha presis timing for å treffe han før han treffer meg. Ikke rush den altfor mye, for da treffer han aldri. Og ikke tryne av den plattformen der.
Det kan hende jeg må prøve noen forsøk. Oi. Jeg er enda ikke mestret helt. Tredje etasje på tårnet. Men det kan jo hende vi mestrer det i dag. Ha! Det der var skills med Z. Som bedre enn skills med S. Det ser ut som det er bakke der nede, men straks ansiktet forsvinner, så scroller skjermen litt opp, og da forsvinner bakken. Jeg vet ikke hvem som konstruerte det tårnet, men det var ikke særlig en lur måte å gjøre det på, tror jeg. Å tenke om folk vil ned igjen. Sånn, de er ferdige på jobb, og så skal de hjem og spise middag, og så har alle fjernet... Det er noen som har fjernet alle etasjene, så kommer de ikke ned. Da må de bare klatre opp, da. Oi. Han her er dritfarlig. Trodde han kom fra den andre retningen av en eller annen grunn. Hadde helt glemt han. Og det er hva som skjer når man helt glemmer ting her. Men nå nærmer vi oss toppen farlig. Før toppen så er det et par situasjoner med ganske nøyaktig timing. Først den plattformen her. Den er ikke så ille. Og så må vi henge oss fast her. Vente på det ansiktet. Og så kommer den der. Den her er ekstremt ekkel å time. Sånn. Vi klarte den. Bare pause på, jeg må ha litt iskaldt vann før den her. Nå starter moroa. Nå kommer det en gul sky. Han dreper oss ikke. Det vil si han dreper oss, men ikke om han erner oss. Han dreper oss om han blåser oss av. Derfor må vi være ekstremt raske. Og vi kom oss opp hit, da er det bare tre plattformer igjen, og en jævla gul sky. Haha, vi kom oss opp. Oh yes! Da er det bare siste boss igjen. Hun er litt ekkel. For hun, nei, hun er egentlig ikke spesielt vanskelig, men ting kan gå gærent veldig, veldig fort i den kampen her. Trikset er å stange. Og ikke være nær av når det er tornadoen. Oi, eller når det begynner å spinne. Det er litt vrient å time det her, og... Men det er triks, man må... Hvis man, hun er litt grann over deg, så kan du fortsatt treffe. Selv når det er tornado, det er litt vanskelig og litt risikabelt, men... Jeg tror det er sånn rundt 20 ganger vi må treffe. 21 ganger eller noe sånt, så vidt jeg har telt. Jeg prøvde å telle forrige gang, men jeg mistet. Oi, fy faen, vi er like før en game over her. La oss gjøre det her. Kom igjen. Dø! Nei, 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 ikke det der. Fuck, nope, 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 nope. Du gjør ikke det her mot meg. Åh, det var nære på. Det var nære på! Åh, jeg beklager så meget, vi klarte ikke det her på en continue. Jeg slurva litt for mye i starten. Men ja, masse med fortsettelser igjen. Åh, au. Du sparket meg. Vi har 5 eller 4 fortsettelser. Jeg har mistet tellinga så mange ganger at... ja. Jeg er helt ute av det. Jeg tar det på den farlige måten nå, men det er sånn det er gøy. Oi. Der ja. Hvis du er litt over deg, så kan man treffe fortsatt. Selv når det er tornado. Au. Det der gjorde ikke særlig godt. Kom igjen. Jeg har vært gjennom verre. Dette er egentlig den letteste bossen i spillet. I hvert fall den letteste...
Det er ikke den letteste bossen å utføre, men det er den letteste bossen å skjønne. For hun angriper deg egentlig aldri. Hun kan gjøre det, men... Grunnen til at jeg dør så mye er at jeg er useforsiktig. Jeg rusher på å angripe henne. Hvis man bare står stille og venter på det, så... Er hun ikke særlig aggressiv. Ikke som de andre bossene i hvert fall. Oi, jeg bør skjerpe meg litt her da. Dette er ikke meningen. Skal jeg gå tom på fortsettelser her nå? Oi, oi, oi. Men som alltid, vi gjør det spennende. Dette er en av mine serier med videoer, da gjør vi det alltid spennende. Noen som husker Ninja Gaiden 3, hvordan jeg fullførte det på siste eller nest siste liv. Dette blir en ny Ninja Gaiden, dette blir Ninja Gaiden 4. Der fikk vi hun i huet. Hun sparket oss. Au. Au, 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 au. Du er her nå. Kom igjen. Jeg må slutte å være utålmodig. Dykker man i hjørnet så tror jeg at man er trygg. Jeg har ikke testet det sånn 100% enda, men det har gått bra til nå. Har ikke det? Kom igjen. Au. Der! Nå har vi... Jeg har rundet Battletoads! Dere har ikke gjort... Oi, hun kommer tilbake. Nei, hun stikker av. Jeg har i alle fall rundet Battletoads her på kanalen, og med det så takker jeg egentlig for meg. Det spillet her, jeg føler jeg burde ha rundet det på en fortsettelse, men... Hva kan man egentlig gjøre? I det minste så kommer jeg til siste boss, uten å bruke den som fortsettelse. Og med tanke på hvor mange ganger jeg døde i første video, bare for å skape litt spenning. Ikke verst. Gi meg selv et halvt år, så kanskje jeg klarer å gjøre det spillet her enda bedre. Jeg prøver å spille gjennom, i hvert fall noen ganger i uka. Bare for å bli bedre og bedre og bedre og bedre. Og selv om det er et veldig vanskelig spill, så er det et veldig gøyalt spill. Det er rettferdig vanskelig for det meste. Veldig lite tilfeldigheter. Det er, som jeg har sagt tidligere, det er 95% opplæring. Og 5% uflaks.